Hei, Line Flem Høst fra KNS. Nei, det er veldig gøy. Det er jo morsomt å få prøvd å samarbeide litt i båten. Det er jo, det blir mange timer alene ute for meg vanligvis, så det er veldig gøy å være med på samarbeidet. Ja, du har jo kontroll på veldig mye mindre ting selv. Så, og vanligvis så styrer jeg jo da. Det gjør jeg heller ikke nå, så det er ganske annerledes, ja. Ah, yes, ja, no pressure, ja. Det hadde vi lagt inn den samme treningen før dame-NM som vi hadde gjort før OL, så hadde det vært ganske synd om vi ble dårligere enn bransje, ja. Men nå har vi én treningsøkt sammen, så jeg tror ikke vi tar ikke det for tungt om det ikke blir pall. Nei, det er jo et toppa lag, jeg vil si det. Skulle gjerne hatt litt mer tid å trene sammen før vi kom inn, men det er et toppa lag med ekstremt høyt kunnskapsnivå, så det er veldig kult. Hei, jeg heter Marie Rønningen, og jeg seiler for Tønsberg Seilforening. Nei, det er veldig stas å seile med en bronsevinner fra OL, altså. Føler liksom litt på sånn press at her skal vi ut og performe, og være på det nivået. Neida, det er veldig gøy, og som Line har sagt tidligere, at vi bare føler vi er et topp av lag og mye kunnskap, og da er det gøy å dele de erfaringene man har. Ja, men vet du hva, det er kjempebehagelig. Det er nesten for mye styr under et OL, spesielt på land, så å komme hit og møte gode venner og ha så fint vær, da koser man seg skikkelig, så det er deilig at det er litt lugnere stemning her. Det har vi faktisk ikke snakket om, men vi går for medalje, vi gjør ikke det, alltid for medalje, så jeg mener, vi har jo hatt en treningsøkt sammen, så bare samkjøre litt hvert race, så blir det bedre og bedre det her. Ja, så i dag blir det jo hamburgere etter seiling, har jeg hørt rykter om, og det blir jo veldig deilig da. Så i sola, og så akkurat nå ser det ut som vinden begynner å dø litt også, så da blir det ekstra digg med grill kveld i kveld.